Jeg er ikke sint. Jeg er bare veldig, veldig skuffet. Oompa, loompa, loompa-dee-doo. I've got a perfect puzzle for you. Oompa, loompa, loompa-dee-dee. If you are wild. Ja, i dag så var det jo andre dagen på ny skole. Ganske spennende, ganske greit. Det virker veldig greit å koselig der. I dag så begynte vi på skolen klokka 8. Altså jeg sto opp 5:30, og 5:05 så gikk bussen fra byen. Og var fra skolen litt før vi begynte. Så da klokka 8 når vi kom på skolen, så fikk vi litt informasjon om PFO, prosjektet for typen og hva det heter. Klokka 9 så gikk vi en liten tur, vi gikk til Greåker Fort, egentlig ikke så langt til meg. Det gikk jeg og en del andre inn i sånn tunnelsak ting. Den var ganske lang, så var det ganske et sted som var veldig mye stein, et sted som det var ganske lavt en dag, og faktisk tok seg der. Når jeg var ferdig med det, så sette vi oss ned og hørte litt, og så spiste vi litt. Jeg synes vi ville spise, og så fant vi sånne grengreier, og så begynte vi å spikke. Og de som ble ferdig med å spikke, da alle partene så begynte med sånne sakpapir på hver grønne. Så senest kom vi opp til skolen. Da var det sporfri, og etter det så fortsatte vi med det tre grønne, og så tok vi sånne enkeltbilder. Og så fortsetter vi med det greiene, og da det skulle bli en knag, da, så jeg har igjen, det eneste jeg har igjen nå er å finne en båret som full, så jeg kan henge meg på veggen, hvis jeg vil det. Etter det så hadde vi et eller annet grei. Jeg vet ikke på hva det heter, men da var vi på gruppe på 4 eller 5, og da gikk vi rundt på skolen og skulle finne forskjellige ting, og skulle finne sånne mønsterting eller overflater eller noe. Og farget det, eller ta sånn på ark på papiret så du tar blyant oppå. Og i morgen skulle jeg der, så skulle vi klippe den ut og lime på sånne plakatting. Så vi var ferdig litt over 3 da. Og da kom bussen litt senere. Ja. Og så tatt vi på bussen ganske lenge. Og så kjørte jeg opp i den, så jeg var hjemme som rundt 4:30. Og da fikk jeg middag med meg en gang. Det var ganske greit, for jeg var utrolig sulten. Og jeg har vært utrolig sliten til å stå til klokka 6, så det blir ikke sent i dag heller. Så da får vi se hvordan de neste skoledagene blir. I morgen så får vi bøker, og så blir det, skal vi følge timeplanen. Fredag skal vi mest sannsynlig til Oslo. På kunst. Blir gøy. Og så er det jo her da. Og så neste uke så begynner vi vel som vanlig på skolen. Så var det egentlig ikke så mye mer jeg har å si. Så jeg får håpe dere har hatt en fin start på skolen. Jeg vet ikke når dere begynte på skolen i hvert fall, men jeg håper det var greit. Så snakker vi. Ha det!